Og der kommer Bransdal foran keeper, åpent bur, og Lasse Bransdal, han setter den. 1-0. Dødballen, lang ball opp på venstre. Og den rekker Markovic, slår inn foran igjen, og her er Bransdal! 2-0, samme mann! Vinner Bærum tilbake ballen. Tuven Holter går mot linja, så slår han inn foran og finner Bransdal! Det er hat-trick på 25 minutter fra Lasse Bransdal! Og så skippers det unna duell. Ballen prøver han å slå inn, men får akkurat ikke det treffet han er ute etter, Gavei. Og det er straffespark til Koffa. Da kan Gavei glise, selv om han ikke fikk til den første passningen. Vi kan se reprisen her. Det ser helt greit ut det, når det er Kasjatran vel, som feller unge Gavei. Har de alle tiders mulighet til å redusere her tidlig i andre omgang. 19 år gamle Gavei får fløytesignalet. Finter, og så skyter han i mål. Det er 3-1 til Koff. Innlegget fra Markovic. Bojang får tak i den for å vente opp og skutt. Og så milevis over. Strålende takling av Arvesen. Ball signerer dommer. Og her da, Bransdal! Kjemperedning av Henry Sørli. Spillere på vei inn i boks. Bransdal lurer utenfor 16 meter. Nå får skutt også. Brukbar. Markovic slår inn på første. Godt innlegg også mot bror Markovic. Over luggen på han. Ødegård Åsen klemmer til, men det blir bare hjørnespark. Nei, Markovic holder den inne. Og skuddet fra Kasjatran til hjørnespark. Inviteres til kort i stedet for 45 ut i returrom. Arvesen klemmer til. Får bra deng i den. Men høyre, Fredheim Barbosa går av Arvesen. Strålende gjort av Fredheim Barbosa. Ser opp, spiller inn. Kjemperedning. God mulighet for Mustafa. Ikke Skrefsrud. Her er det Bærum som får sjansen. Bransdal alene med keeper. Går rundt keeper. Blir tatt. Vil ha straffespark. Benke. Overstreksfinte går rundt på høyresiden. Her kan innlegget komme. To mann i boks. Og der da blir en ny bruk. Motsatt. Prøver i stedet for gjennom mot tieren Årstad. Bransdal prøver seg fra midtbanen. Og den går i mål. Lasse Bransdal! Fantastisk scoring av sjueren til Bærum!